Klar. Rolig, rolig. Ta den flaska der. Det er ikke den, det er fiskeolje. Den ved siden av. Ta den, ja. Dette her har jeg gjort før. Og reist til. Bli her. Gå inn, Patris. Et fili. Et spiritus sancti. Det der hjelper ingenting. Hvis jeg dør, så dreper jeg deg. Ja. Rolin, Frikk, hold han nede. Er du klar? Nei! Jeg tar den. Nei, jeg har ikke snakket om. Husk hva som skjedde forrige gang. Vi må samle den her, Ragnar. Vi får Håkon til Nidaros. Den her? Kan ikke du gå og hente en her, Frikk? Ja. Eneste du finner her er vanlige folk. Jegere, bønder. Lærlinger og en annen fag i meg, hvis du er jævlig heldig. Vi trenger kriger, Helga. Send bud på kongens menn. Kongen, ja. Men han varte jo ikke lenge. Fenrisulven har slitt seg. Ryktene sier at Nidaros er helt ut av kontroll. Det er ingen som vet hvem som har makten. Det kan være oss. Det kan være baglerne. Hva så han inn i bastun?